så fik sne, for der fløjter frem i det fri. Var det kørt, stig for næg, eller jobben en så? Slipper tyllingen løs, og begynder på tår. Bakom på horisonten, der står en kamel. Av en ny teori, hvem som napper løk i det fri. Kan det være Jørn Hol, eller var det Tom Hell, som fikk nok alkohol og fikk lyst på seg selv? Kanskje tror Henriksen av en hemmelighet. Var det han som spilte trompet? Han skal hjem fra byen, så han gjør seg i stand. Og kom på horisonten.